Ja, denne plansjen som du da ser her bak meg, har jo to tidslinjer. Den første tidslinja her nede, den er da hedningefolkene, og den her oppe, det er jo jødefolket. Men så ser du fåtallighet jeg skriver der. Det er jo Israel. Da de stenet Stefanus, så falt Israel. Og så kommer denne gule feltet da, som er menighetens tid, hvor Kristi legeme tas ut, og som avslutter da med bortrykkelsen eller opprykkelsen. Og det er hemmeligheten, og det er Paulus og Kristi legeme som tas ut, som dette da skal illustrere. Og da ser du, da er jødene, som da er kommet ned, på samme nivå som hedningene. Så da handler Gud med både jøder og hedninger på lik linje. Men når du ser etter bortrykkelsen, så har du disse to tidslinjene igjen. Da er det både jøder og hedninger. Og det leser vi jo spesielt i dette som er knyttet til den syvårige trengselstid. Og så ser du at det beslutten av den, så kommer da Jesus tilbake, og kongedømmet blir etablert. Så det som denne illustrerer, det er at kongedømmet ble profetert. Kongedømmet var for hånden da Jesus kom, og de tolv sto frem og proklamerte det. Og etter korsfestelsen og den hellige ånds komme, så ble også kongedømmet tilbudt. Og det kan du lese om i Apostlenes gjerninger 1, og også i Apostlenes gjerninger kapittel 3, 19-20. Men nå skal jeg ikke ta tid å gå inn på alle de ting som denne plansjen representerer, men skal bare se litt på akkurat dette med den siste basun og den første oppstandelse. Og det som kan være nyttig å ta tak i her, det er å få fram dette at den første oppstandelse, den har tre faser. Og jeg tenkte ikke jeg skulle ta en lang gjennomgang her, men bare få fram dette at den første oppstandelse skjer i etapper. Og da kan vi se det og få det stadfestet ut ifra 1. Korinterbrev kapittel 15, hvor vi da leser fra vers 20. Det er jo oppstandelseskapitlet dette blir kalt, og da er det jo her vi får en undervisning om hva det går ut på. Men nå, altså vers 20 i kapittel 15 i 1. Korinterbrev. Men nå er Kristus stått opp fra de døde, og er blitt førstegrøden av dem som er sovnet inn. For siden døden kom ved det ett menneske, kom også oppstandelsen av de døde ved ett menneske. For slik alle dør i Adam, slik skal alle bli levendegjort i Kristus. Og så står det her et nøkkelvers. Men hver i sin egen rekkefølge. Kristus er førstegrøden. Deretter de som hører ham til ved hans komme. Legg merke til det. Det tror jeg har med det som vi leste i Åpenbaringen av 20 å gjøre. Ved hans komme. De som hører ham til ved hans komme. Så kommer enden. Men det er noe som vi ikke har kunnet lese i Det gamle testamentet, og som dette gule feltet her illustrerer og får fram. En hemmelighet som var skjult i Gud, og det er nettopp det med menighetens bortrykkelse og den oppstandelsen som er knyttet til den. Men la oss nå bare konstatere at, som det står her, men vær i vers 23 i 1. Korinterbrev 15, men vær i sin egen rekkefølge. Kristus er førstegrøden, deretter de som hører Kristus til, ved hans komme, så kommer enden. At den første oppstandelse da ikke starter ved slutten av trengselen, ved begynnelsen av tusenårsriket, der vi leser i Åpenbaringsbokens
20. kapittel, hvor vi leser om oppstandelsen av martyrskaren. For det er det som omtales i Åpenbaringsbokens kapittel 20, vers 4 og 5. Og da står det, dette er den første oppstandelse. Og så er det noen som tenker at den første oppstandelse, ja, den er knyttet til den siste basun. Men her i dette kapitlet i Korinterbrevet, så leser vi om denne siste basun. Og det er en oppstandelse som kommer i forkant, og som ikke nevnes her når det nevnes deretter de som hører Kristus til. Det er nærliggende å tenke, det er oss. Men vent litt, ved hans komme. Vel, vi kan bruke det på begge deler for så vidt. For ved hans komme, vi skal se det i 1. Tessalonikerbrev, så er det jo en oppstandelse ved hans komme. Men bare for å vise at denne hemmeligheten som ikke var kjent i det gamle testamentet, og som ble åpenbart for Paulus, og som hører til dette med Kristi legeme, sammensatt av både jøder og hedninger, det skal få en ende, og det skal ta slutt, og det gjør det ved bortrykkelsen. Og i denne perioden så er det ikke jøder og hedninger, men det er bare en ny skapning som betyr noe. Men etter bortrykkelsen så leser du i Åpenbaringsboka igjen om en skare som ingen kunne telle, og du leser om 144.000 av Israels 12 stammer, så der har du igjen denne todelingen. Og da er det Israel igjen som er den førende faktor. Ikke sant? De forkynner, nå kommer kongen. De forkynner evangeliet om kongedømmet. Men her står det i vers 51, se, jeg kunngjør dere et mysterium. Vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal alle bli forvandlet. Så når Jesus kommer i lufthimmelen for sitt legeme, han er sitt legemes frelser, står det i Efeserbrevet 5. Og da tror jeg det kan brukes som et uttrykk for Kristi legeme, menigheten. I et nu, på et øyeblikk, ved den siste trompetstøt. For trompeten skal lyde, og de døde skal stå opp uforgjengelig, og vi skal bli forvandlet. For dette forgjengelige må bli ikledd uforgjengelighet, og dette dødelige må bli ikledd udødelighet. Så denne oppstandelsen som er knyttet til menighetens bortrykkelse, skjer før trengselen begynner. Før trengselen begynner. Vi kan ikke lese det inn i Åpenbaringsbokens 20. kapittel. Den oppstandelsen som der bokstavlig sies rett ut, er den første oppstandelse, er på en måte summen av det. De som hører Kristus til ved hans komme, og så kommer enden. Så det jeg ønsket at du skulle få tak i, det er hver i sin egen rekkefølge. Du husker, når du går tilbake til påsken, etter Jesu oppstandelse, la meg lese det fra Matteus 20, eller 27, tror jeg. Fra vers 51. Og se, forhenget i tempelet ble revet i to. Matteus 27, 51. Fra øverst til nederst, og jorden ristet, og fjellene revnet, og gravene åpnet seg. Og mange av kroppene til de hellige, som hadde sovnet inn, stod opp, og de kom ut av gravene etter hans oppstandelse. Så her har du en gruppe mennesker som tilhører det gamle testamentet, som nå står opp. Og hva som skjedde med de står det ikke så mye mer om, men jeg vil bare vise at det er flere faser og grupper som er knyttet til og har å gjøre med den første oppstandelse. Jeg skal se, det var kanskje et vers i Johannes 5 som kommer for meg her, som kanskje kunne ha en adresse inne i dette. Ja. Det var det vers 24.
Sannelig, sannelig, sier jeg dere, altså Johannes kapittel 5, Johannes evangeliet, vers 24. Kapittel 5, 24. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som hører mitt ord og tror ham som har sendt meg, har evigvarende liv, og han skal ikke komme til fordømmelse, men er gått over fra døden til livet. Sannelig, vers 25, sannelig, sannelig, jeg sier dere, den time kommer, og er nå da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. Ja, nei, jeg skal ikke si så mye om det, annet enn at vi leser om en alminnelig oppstandelse. Det var to utganger her. Ja, vi kan lese vers 27 og han har vers 26 og 27. For slik som Faderen har liv i seg selv, slik har han også gitt Sønnen å ha liv i seg selv, og han har også gitt han myndighet til å holde dom, fordi han er menneskesønn. Så, ja, nå får jeg tak i det som jeg tenkte jeg skulle bruke her, vers 28 og 29. Undre deg ikke over dette, for den time kommer da alle de som er i gravene skal høre hans røst. Det var det jeg tenkte. Og kommer frem, og de som har gjort godt, til livets oppstandelse, og de som har gjort ondt til fordømmelsens oppstandelse. Så her leser vi altså om to forskjellige oppstandelser. Og det er klart at da menigheten, de har del i den første oppstandelse, livets oppstandelse. Og så var det dette om den første oppstandelse og den siste basun er samme sak. Når du leser her i 1. Korinterbrev kapittel 15 om den siste basun, så kunne det også være interessant når du leser i vers 45, og slik står det skrevet, det første menneske ble til en levelig, og den siste Adam skal bli til en livgivende ånd. Så du bruker det første og den siste her tidligere, ikke? Og si at denne siste basun her er den siste av de syv basunene som vi leser om i åpenbaringsboka. Det stemmer ikke. Det er ikke riktig. For la meg ta det med. Er det kapittel 11, eller kapittel 10 og 11? I kapittel 10 så står det, ja, Åpenbaringen, kapittel 10, vers 7. Men i de dager når den sjuende engel gir lyd fra seg, og legg merke til dette uttrykket nå, når han begynner å blåse i trompeten, da skal Guds mysterium være fullendt, som han har kunngjort for sine tjenere profetene. Dette tar litt tid å gå inn på, men bare la meg understreke det, at det som står her, dette mysteriet her, og det at han begynner å blåse i trompeten. For eksempel når du leser i vers 15 i kapittel 11 om samme sak, så står det, da blåste den sjuende engel, og det lød høye røster i himmelen som sa, denne verdens kongedømme tilhører nå vår Herre, og hans Kristus, og han skal regjere i all evighet. Ja. Vers 18, nasjonene var sinte, og din vrede er kommet. Så den syvende vredeskålen på en måte inneholdt de syv basuner. Og den syvende basunen inneholdt de syv vredeskålene. Det er altså en veksling i, du kan ikke lese åpenbaringsboken kronologisk. Du føres til et visst punkt, og så føres du tilbake, og så får du sett det fra en annen vinkel, og så tilføyes det nye detaljer, og så broderes det ut, og slik veksler det hele veien. For vi vet etter den syvende basunen, så kommer de syv vredeskålene. Så den syvende basunen ble ikke
oppfylt ved at de døde står opp i kapittel 20, vers 4 og 5. For det er helt på slutten, og det er etter at vredeskålene er tømt ut. Så du ser, du kan ikke si at den syvende basun og den første oppstandelse er samme sak. Og når det gjelder dette med basun, for eksempel i Matteus 24. For vi leser jo om basuner, hvilken rekkefølge skal vi ta med? Vi har basuner i Joel, vi har basunens høytid i Mosebøkene, vi har ved avslutningen av trengselen i Matteus 24, og det er så presist, for vers 29 så står det: «Straks etter de dagers trengsler, eller trengsel, skal solen bli formørket og månen ikke gi sitt lys, og stjernene skal falle fra himmelen, og himmelenes krefter skal bli rystet, og da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen, og da skal alle folkestammene på jorden sørge, og de skal se menneskesønnen komme i himmelenes skyer med kraft og stor herlighet.» For jeg leser neste verset som er liksom poenget mitt her. Når det gjelder Jesu gjenkomst for menigheten, så leser du ikke i Paulus sine brever som dette her taler om, Paulus sine 13 brev som er undervisning til Kristi legeme og som taler om hemmeligheten og den oppstandelse som vi leser om i 1. Tessalonikerbrev. Kanskje vi skal runde av der, men la meg gå tilbake til dette verset som jeg ikke leste, vers 31. Og det er etter trengselen vi leser om disse ting, og det er da menneskesønnens tegn viser seg på himmelen, og menneskesønnen, ordet og uttrykket menneskesønnen, bruker ikke Paulus en eneste gang. Det er knyttet til jorden, og det er knyttet til Jesu komme som dommer, for å si det sånn. Og han skal sende ut, altså når menneskesønnen kommer, ved slutten av trengselen, etter trengselen, leste vi i vers 29, skal han sende ut sine engler med mektig trompetlyd, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra den ene enden til den andre. Så her har du trompet igjen, basun om du vil. Hvorfor knytter vi ikke den til de syv i åpenbaringen? Nei, for det er ikke det samme. Joels basun, støt i basun og tinglys en hellig forsamling, det er heller ikke noen av de syv. Her er det englene som han skal sende ut sine engler med en mektig trompetlyd, og de skal samle hans utvalgte. Når Jesus kommer, så er det ikke englene han sender, men la oss gå til 1. Tessalonikerbrev 4. Han kommer selv. Og det er første gangen at borttrykkelsen blir nevnt i Bibelen. Og det tilhører hemmeligheten, og det tilhører nådens tidsutholdning, da Kristi legeme tas ut. For når du og jeg ble frelst, så ble vi av ånden, den hellige ånd, døpt inn i Kristi legeme og ble et lem på dette legeme. Og når dette legeme er komplett, så hentes det hjem. Og her leser vi om det i 1. Tess 4. Men jeg vil ikke, det, vers 13, vil ikke at dere skal være uviten, brødre, om dem som er sovnet inn, dere, så dere ikke sørger som de andre, de som ikke har håp. Og legg merke til uttrykket som står her. For hvis vi tror at Jesus døde og stod opp igjen, så skal Gud føre dem som er sovnet inn i Jesus. Det er en helt spesiell skare her, som er sovnet inn i Jesus. Dette uttrykket leser du ikke om i det gamle testamentet. Så du forstår, det er en omtalelse, en spesiell skare dette, som er Kristi lege med menigheten, og det er de som skal rykkes opp sammen med ham, sovnet inn. Han skal føre dem som er sovnet inn sammen med Jesus. Prøv å følge tanken nå. Når Gud sender Jesus, så har Jesus noen med seg. Ja, det var det vi leste her.
så skal Gud føre dem som er sovnet inn i Jesus sammen med ham. Men disse som nå kommer ned sammen med Jesus, de er i lufthimmelen, de mangler noe. Og det er deres oppstandelseslegemer. Og derfor leser vi, for dette sier vi i vers 15. Dette sier vi dere vet ved Herrens ord. Tenk at vi har Herrens ord på dette. Denne ting som de var uvitende om, og som du ikke kan lese om i evangeliene, og som du ikke kan lese om i Det gamle testamentet, og som du heller ikke kan lese om i apostlenes gjerninger, men som du første gang leser om her. Det er så viktig at vi deler sannhetens ord på en rett måte. For dette vil vi at dere skal, vi dere, for dette sier vi dere ved Herrens ord. Vi har Herrens ord på dette altså. At vi som er i livet og blir igjen til Herren kommer, skal ikke komme foran dem som er sovnet inn. Så disse som er sovnet inn, som er borte fra legemet og som er hjemme hos Herren og som nå kommer sammen med Jesus ned i lufthimmelen. For Herren selv skal stige ned fra himmelen med et rop. Og her er det ikke engler som kommer med basunstøt, men det er Herren selv som kommer. Han sender ikke ut englene for å hente oss. Så du ser, det er ikke samme begivenhet som i Matteus 24. For Herren selv skal stige ned fra himmelen med et rop, med en erkeengels røst og med Guds trompet. Ja, Guds trompet. I Matteus 24 så var det ikke Guds trompet, og i Åpenbaringen av 7, eller de 7 basunene der, det er domsbasuner. Men her er det Guds basun, en forløsningsbasun om du vil. Og de døde i Kristus skal stå opp først. Så her er det altså de som kommer ned sammen med Jesus, nå får de sitt legeme, og det blir herliggjort. Så skal vi som lever og er igjen bli rykket i skyer sammen med dem for å møte Herren i luften. Og da leste vi at vi skal alle bli forvandlet i 1. Korinther brev kapittel 15. Vi skal forvandles. Så denne oppstandelsen av disse hensovede i Kristus, det er ikke de vi leser om i Åpenbaringsbokens 20. kapittel, vers 4 og 5 der. Rykkes opp i skyene sammen med dem for å møte Herren i luften, og så skal vi være hos Herren. Derfor trøst hverandre med disse ord. Hvis vi skulle inn i trengselen, da kunne vi ikke trøste hverandre at vi skal bli martyrer, de aller fleste. For den skaren som vi leste om i Åpenbaringsbokens 20. kapittel, og som var knyttet til den første oppstandelse, det var sjelene som hadde blitt martyrer og ikke hadde tilbedt dyret. Altså de var blitt frelst i trengselstiden. For det var da dyrets merke ble påtvunget. Så her er det viktig å dele sannhetens ord på en rett måte. Så da er vi kommet til ende av denne betraktningen. Jeg sa den skulle være liten, men det er et stort tema, så det er ikke så godt å få det inn for en kort tid. Det var flere ting som burde ha vært sagt her, men som vi ikke har tatt med tid til å si. Men at den siste, eller den siste, første oppstandelse og den siste basun kan ikke knyttes sammen og har ingenting til felles. Det er domsbasuner. I Åpenbaringsboken leste vi det kapittel 10 og 11 om en sak som viser oss at det er knyttet til noe som var kjent og som du kan lese om i det profetiske ord. Vers 7 i Åpenbaringen 10. Men i de dager når den sjuende engel gir lyd fra seg, når han begynner å blåse i trompeten, da skal Guds mysterium være fullendt, som han har kunngjort for sine tjenere profetene. Denne perioden her, den har ikke noe med profetiene å gjøre.
Profetiene var de ting som vi leser om her. Kongedømmet var profetert, kongedømmet var for hånden, kongedømmet var tilbudt. Men ved steningen av Stefanus så faller Israel, og Israel kommer ned på samme nivå og blir frelst på samme nivå som oss. Og det er kun Paulus og han som forkynner at av nåde er dere frelst ved tro, og det er ikke av dere selv. Den forkynnelsen kan du ikke lese om av Peter og Johannes. Og Peter og Johannes og Jakob i Galaterbrevet 2, så ble de enige om å gå til de omskårne, til jødene, med de omskåredes evangeliet, mens Barnabas og Paulus, de skulle gå til de uomskårne med de uomskårnes evangelie. Og det er disse to linjene, og hvis vi ikke greier å skille på dette, så blander vi det sammen. Men hvis vi ser at de 13 brev som Paulus har fått, er gitt til oss, tilbake til Åpenbaringen 11, vers 15, men bare for å runde av der, vers 7 i kapittel 10 i Åpenbaringen, han har kunngjort for sine tjenere profetene. Så det mysteriet som det tales om her, det er det du kan lese om i Det gamle testamentet, om de forskjellige ting som er knyttet til oppfyllelsen av det profetiske ord. Mens den mysteriet og den hemmelighet som vi leser om her, det kan du ikke lese om i Det gamle testamentet. Ja, før vi leser vers 15, så må jeg nesten ta med, vi kan ta med Romerbrevet 16. Så jeg håper du forstår og får tak i hvor nødvendig det er å dele sannhetens ord på rett måte. Ikke utdele. Nei, nei. Dele. Det vil si du plasserer det som hører til menigheten, hos menigheten, og det som hører til Israel og det profetiske, der. Og da blir det en skjønn harmonisk enhet. Og her i Romerbrevet 16, vers 25. Nå til ham som er mektig til å grunnfeste dere etter mitt evangelium, sier Paulus, og ved forkynnelsen av Jesus Kristus etter åpenbaringen av det mysterium som har vært holdt hemmelig siden verdens begynnelse, og som er blitt åpenbart. Så det du leser i åpenbaringen kapittel 10, vers 7, om noe som var, som han har kunngjort for sine tjenere profetene, forstår vi at det er ikke den samme mysteriet som her i åpenbaringen og i Romerbrevet. For her var det skjult fra verdens begynnelse. Og hvis vi da vil vite hvor var dette skjult, så får vi vite det i Efeserbrevet kapittel 3. Og da, for korthetens skyld, vers 8 og 9 og 10. Til meg som er mindre enn de minste av de hellige, er denne nåde gitt, for at jeg skulle forkynne Kristi uransakelige rikdom blant folkeslagene. Uransakelig. Hvorfor det? Jo, Jesus sier ved en anledning, dere ransaker skriftene for at dere tror i dem har dere evig liv, og det, de vitner om meg. Det ransaker skriftene, men her står det uransakelig, for det, du finner det ikke i skriftene, det var skjult og holdt hemmelig fra verdens begynnelse i Gud, skal vi se i vers 9. For å få alle mennesker til å se hva fellesskapet til dette mysteriet er, det som fra verdens begynnelse har vært skjult, ikke i Bibelen, men skjult i Gud, og som skapte alle ting ved Jesus Kristus. Og så får vi vite hensikten med dette. Med den hensikt at Guds mangfoldige visdom nå ved menigheten skulle bli gjort kjent for fyrstedømmerne og maktene i de himmelske steder. Ja, kanskje det er på sin plass å ta med Apostlenes gjerninger 3, bare for å vise deg at det er noe som er kunngjort, og som er kjent ved profetene, men noe som var skjult, og skjult ifra verdens begynnelse, og skjult i Gud. Her står det,
i Apostlenes gjerninger 3, vers 19, for å få sammenhengen. Derfor, nå snakker han til Israels folke. Derfor få et nytt sinn og omvend dere, så deres synder kan bli strøket ut. Når da? Jo, når fornyelsens tider kommer fra Herrens nærvær. Og når er det? Jo, det er ved etter den første oppstandelse, ved begynnelsen av tusenårsriket, så skjer det. Og da vil Israel som en nasjon omvende seg. Han vil utgyde nådens og bønnens ånd over Jerusalems innbygger, og de vil oppfylle Matteus 23, siste verset der, hvor han sier, fra nå skal ikke dere se meg, sier han til jødene, før dere sier velsignet være han som kommer i Herrens navn. Og det vil de da si her, og da kommer fornyelsens tider fra Herrens nærvær. Og han sender Jesus Kristus, det er hans komme tilbake til Oljeberget. Han som tidligere ble forkynt for dere, altså for jødene. Han som himmelen må ta imot. Hvor lenge skal Jesus være i himmelen for jødene? Jo, inntil de tider da alt det skal gjenopprettes som Gud har talt om ved alle sine hellige profeters munn siden verdens begynnelse. Ser du det? At det er noe som Gud har talt om, og som må bli oppfylt, og som han har talt om fra verdens begynnelse av. Så noe var skjult fra verdens begynnelse, og det var skjult til Gud, og det ble åpenbart for Paulus. Og derfor så er denne plansjen her så dyrebar, å få tak i denne, som du ser her, det står først helt her borte, på den tid, men nå, og kommende tidsalder. Og vi lever nå i den perioden som, men nå taler Gud til oss i Kristus Jesus. Tilbake til vers 15 i Åpenbaringsbokens 11. kapittel. Da blåste den sjuende engel, og det lød høye røster i himmelen som sa, denne verdens kongedømme tilhører nå vår Herre og hans Kristus, og han skal regjere i all evighet, og så videre. Og han, Jesus kommer da og ødelegger de som har ødelagt jorden. Så når du da sier at Matteus, eller at den siste basunen og den første oppstandelse er samme sak, så vel, den første oppstandelse har som sagt flere, i alle fall tre. Kristus er førstegrøden, så om du vil menigheten, og så de martyrene. I Det gamle testamentet, så når ved innhøstningen der, så hadde du førstegrøden, som ble båret inn og svinget av prestene for Gud, og som et vitnesbyrd at det kommer mer av samme slaget. Så kom høsten, og så kom etter høsten, og du kan si Kristus er førstegrøden, menigheten er høsten, martyrskarene er etter høsten. Så det å plassere dette, den første oppstandelse, på Kristi legeme og menigheten, det blir feil. Bortrykkelsen og gjenkomsten er to forskjellige hendelser. Imellom disse to har vi Kristi domstol. Hvis Jesus kommer, som noen hevder, bare ned i lufthimmelen, vi blir rykket opp til ham, for så å bli med ham tilbake til Oljeberget, hvor får vi da plass for Kristi domstol? Så det er et godt spørsmål, og det lar seg ikke gjøre å plassere det inn. Så først opprykkelsen, en ukjent hendelse, ukjent tid for den hendelsen, men som er nær forestående og har vært det gjennom hele menighetens tid, så kunne de ha hilst hverandre og sagt, Maranata, vår Herre, kom, ja, kom nå. Og som en avslutning her da, helt til slutt, leser jeg fra 1. Tessalonikerbrev, det første kapitlet, og jeg leser vers 10 der. For å vente på hans sønn fra himmelen, han som Gud reiste opp fra de døde, nemlig Jesus, han som har utfridd oss fra den kommende vrede.
Vi skal ikke inn i den, vi skal ikke oppleve noe av den, vi skal bort før den. Ikke sant? Kapittel 5, 1. Tessalonikerbrev, vers 9. For Gud har ikke utpekt oss til vrede, men til å oppnå frelse. Og ordet frelse her går jo ikke på gjenfødelse, men det går på vårt legemes forvandling. Ved vår Herre Jesu Kristus. Halleluja. Ja, jeg vet ikke om dette ble forståelig, men la meg bare i alle fall understreke. Bortrykkelsen og gjenkomsten er to forskjellige ting. Den første oppstandelse skjer i hver i sin avdeling, flere avdelinger. Kristus er førstegrøden, så har du innhøstninga og etterhøsten. Så det er det som oppfylles der i Åpenbaringa 24 og 5. Så kommer tusenårsriket, og så er Jesus konge i det tusenårige riket. Ja, da takker jeg Ivar Helmersen for at du tog deg tid og så på dette, og håper at du fikk noe ut av det. I Jesu navn. Amen.